av en elgitar. Du milde Mozart, milde Mozart, du gikk litt av mye annet som vi har. Banjo, kazoo, munnspill, basker, balje, basso, oljefat med litt solar. Og Mozart likevel så komponerte du musikk, og nærme gikk du også som en gikk. Og dermed faktisk tida inn for oss til å si hjertelig takk for oss. Men vi har dog et lite vers igjen. Og der har vi nemlig den ære av å introdusere den nye fiolinisten i gruppa, Kåre Ørnum.